Skal høre med venstre nestor Odd Einar Dørum. Var dette en dag du trodde du skulle se da? Nei, men jeg har sett den, og når vi er der så synes jeg at de som har forhandlet til Venstre har fått inn mye bra politikk for det sosialliberale, det grønne og det rause i plattformen. Og så er det hverdagen fra nå av, fra dem, fra folk på Stortinget og folk rundt omkring som meg og andre, som gjør at det kan bli noe av. Men sånn er jo politikken. Det er noen høytidelige dager som dette, og så er det det harde arbeidet som starter nesten øyeblikkelig. Venstre har fått inn tre statsråd her. Det var snakk om at de ville ha inn fire. Hvordan tolker du akkurat det? Jeg tolker det slik at Venstre har i disse forhandlingene prioritert det politiske grunnlaget i regjeringen, og at de har hatt første prioritet. Og så fikk man de statsrådene man fikk, og ut fra totaliteten så er tre. Det var det jeg regnet med at man ville få. Men er det viktige politiske området for Venstre, altså kulturminister, men minister for forskning og høyere utdanning og miljø, klima- og miljøminister, er det... Ja, alle områdene er viktige, men de sitter jo i en regjering som er forpliktet på en plattform som alle partiene har vært enige om. Og slik dette nå er blitt, så har jo to av de tre statsrådene fra Venstre, Grande og Elvestuen, vært med på forhandlingene. Så de kan jo både psykologien og nyansene, som ikke du og jeg kan lese i teksten. De har sittet altså i forhandlingsrommet, og det er gull det når du sitter rundt regjeringsbordet og skal forvalte det. Ikke nå, men i det som heter livets harde skole og hverdagen fra nå av. Og det er jo da Stortinget de neste fire årene også? Stortinget er et viktig sted, det er alltid et viktig sted. Og det er slik at det er Stortinget som er sjefen. Og på en dag som dette skal, de som nettopp var her, huske to ting. Vi skal være ydmyke for å huske at de har makt til låns fra folket, gitt gjennom Stortinget. Og så skal de være stolte over alt det de kan få til for å gjøre verden bedre, både her i Norge og ellers. Det er jo også et Venstre som hvor da er i en regjering hvor Sylvi Listhaug er innvandrings- og justisminister. Hennes retorikk og politikk har blitt sterkt kritisert av flere sentrale venstretopper de siste årene. Hvordan ser du på det samarbeidet der? Hele regjeringen, også statsråden du nevnte nå, skal forholde seg til regjeringsgrunnlaget, hvor det står at innvandring har gitt Norge et rikt mangfold, gitt økonomisk vekst og mye positivt for samfunnet. Så alle de flotte og skikkelige ordene som varmer et venstrehjerte, det er nå plattformen som også statsråd Listhaug må forholde seg til. Kunne du selv sitte i en regjering med Listhaug som justis- og innvandringsminister? Det er hypotetisk, for at jeg sitter ikke i regjeringen. Jeg er norsk borger, jeg sitter i regjering. Jeg er nå opptatt av plattformen. Og i den teksten så står det veldig mye positivt og verdifullt som alle i denne regjeringen skal huske på i dagene som kommer, og som venstrefolkene vil ha stor nytte av når man kommer til hverdagens innsats. Der står veldig mye av det positive i menneskesynet. For eksempel at det mangfoldet Norge har fått er bra. Så det er noe å ta med seg. Takk til deg, Odd Einar Dørum.